Har du fått kokevarsel fra kommunen? Dette får du hvis vi tror at vannet ditt kan inneholde helsefarlige mikroorganismer som kan føre til sykdom. Terskelen for å anbefale koking av drikkevannet er svært lav. Så det handler om at vi følger føre-var-prinsippet. Vi vil være på den sikre siden så ingen blir syke. Det aller viktigste å tenke på er at alt vann som skal i munnen må kokes. Koking dreper mikroorganismer om vannet får fosskoke i ett minutt. Bruk kokt vann til all mat som ikke skal kokes eller varmebehandles over 100 grader. For eksempel til drikkevann og utblanding av saft eller lignende produkter. Skylling av frukt og grønnsaker som ikke skal kokes. Husk kokevann til kaffe. Kaffetrakteren varmer kun vannet. Kok også vann til isbiter og tampus. Du behøver ikke koke vann til håndvask, mat som skal kokes, oppvask og oppvaskmaskin, men tørk oppvasken godt, dusjing og karbad, så lenge du holder munnen igjen, klesvask og annet renhold i hjemmet. Og du, er du bekymret for at du akkurat har drukket vann? Kjenn etter hvordan du føler deg. Et kokevarsel gjelder til du får en ny beskjed. For mer informasjon, se din kommunes hjemmeside eller Folkehelseinstituttets hjemmeside.